Inn eller forsvinn mot V75 på Momarken, hvor også NM for monterrytterne skal gå. Det går før V75-spillet. Vi skal ha V75-fokus her. VM-en, Espen og Stian. Og V75-1, det er årets lengste løp, i hvert fall på norsk jord. Høstmaraton med Velten Swarovski som favoritt. Ja, Velten Swarovski har vært virkelig bra. Han har fått inn i toppformen nå for Kim Pedersen og gjorde et strålende løp sist også. Men her er det flere som kan vinne løpet. Vi har jo hesten som har vinnet dette løpet de to siste årene. Lille Delight Classic. Hun kan også vinne jo. Gangnam Style K vet vi takler dette løpet. Han var to år i fjor etter et litt vanskelig løp underveis. Og så har vi den store hesten Frode Hammer har fått fram, 8 Code Young, som bare har blitt bedre og bedre for hver eneste start. Nå står jo 40 meter dårligere til da, enn nummer 6, NA Make Some Noise, når de møttes for ikke så lenge siden. Så jeg synes kanskje objektet i løpet er Midtfjell sin hest, NA Make Some Noise. Nå har han stått ganske bra inne i løpet. Ja, det blir rødt for min del også på Velten Swarovski, som absolutt kan vinne løpet. 12 Delight Classic fortjener en seier nå, synes jeg. Og står jo denne distansen her, en snev 9%, høyinteressant. Enig også at nummer 6, NY Make Some Noise, er for lite spilt i løpet. 8 Cold Young, da har jo hatt en enorm utvikling i regi Frode Hammer, og seieren sist var imponerende, for det, ja, det var ordentlig bra. Men objektene, 6 og 12. Flere nevnt i V75-1. Hvem er best over 4000 meter, Stian? Det tror jeg nummer 12, Delight Classic, er. Hun vant løpet i fjor. Bra sjanse i år. Gangnam Style K, som nevnt, toer i fjor. Og det er også en meget spillbar hest med sine prosenter. Favoritten er kjempegod, kan selvsagt vinne, men 11 og 12 er tallmessig de gode hestene har med seg i løpet, tror jeg. V75-2, det er Oaks revansjen over 1600 meter. Nordsjana, hun har gått fra klarhet til klarhet. Stian, er det en vinner på ny nå? Ja, det er hun, og det er omgangens beste banker. Mange gode hester eller hopper er med, men hun har vært bedre enn de og vært enerådende, så jeg tror hun vinner igjen. Helt enig. Har vært bare best. Det er spor og kan kanskje, men nei, kommer seg ut, og han måtte jo ut og runde her for litt siden Kjomstrand, og runde hele gjengen kom seg ut til slutt. Jeg tror det er snakk om en vinner. Det er jo mye spilt, men det er forståelig. Det ser ut som en elitehoppe dette her. Ja, det gjør det. Hun kommer til å være i toppen i Norgesmesterskapet neste år. Det er det ingen tvil om med Nordsjana. Hun vinner det løpet her. Det må bare løse seg litt på startsiden. Hun kan kanskje klare å holde teten, og eventuelt kommer hun ut foran Horgmia, tror jeg. Så Nordsjana, hun vinner dette løpet, har vist at hun er en god del bedre enn de andre fireåringene. V75-3, det er hoppedivisjon. Candice BR er klar favoritt forrige start. Det var derby. Hva sier du om innsatsen der, Espen? Jo da, hesten har vært bra, den. Men det blir rødt på Candice BR. Jeg skal ha med nummer 2, Way to Cashflow. Den synes jeg er interessant fra det sporet der. Og så er det jo alt for lite spill på en formtoppet Seaborn Santana. Det skal mye til selvfølgelig på 1,8%, men ja, formen er bra. Så 2 Way to Cashflow, det er spillet, står jo litt står i første spor, det kan jo bli litt trøbbel kanskje, men få et fint løp uansett, og bare han kommer seg ut av koldet, så skal det være en god sjanse, tror jeg. Men 7 Candice BR, det er en helt grei favoritt, litt mye spilt. Ja, for min del så er det veldig nære den grønne knappen på Candice BR, men jeg føler vi har såpass gode holdepunkter i omgangen at vi må prøve imot noen favoritter, og det er eventuelt Candice BR jeg prøver imot. Jeg ser at hun har en kjempesjanse til å vinne løpet med tanke på at Way to Cashflow nå er nede i spor 1, og det er veldig raske hester utvendig for Way to Cashflow, og Magnus kommer ut og kjører til fra start, og stor sjanse for at han får overta tidlig, og da er det toppsjans for Candice BR, men Way to Cashflow er såpass god at jeg vil ha med den. Også vant jo Sakira et lignende løp fra rygg ledig sist, som hun også kan få denne gangen. Så det er spennende. Nummer 6, UC, er faktisk spennende her. Den har gått veldig bra i Harstad, men det er første gang her nå nede på Østlandet. Så jeg prøver å gardere imot Candice BR, men hun er jo berettiget stor favoritt. Ja, Stian, hva sier du om Candice BR og Co. i den tredje avdelingen? Nei, jeg er ganske enig med gutta. For Candice BR overta teten tidlig, så vinner hun. Blir hun skyna og må eventuelt gå på utsiden, så tror jeg hun er sårbar, og som så stor favoritt, så må hun prøve noen rekker imot. Og jeg er helt enig i de garderingshestene som er nevnt, med de mest spennende med nummer 6 UC og veldig formsterke 10 Seaborn Santana. 2 Way to Cashflow er, får hun gå, eller får hun gå, nå har hun første spor, men får hun gå der hele veien, eventuelt kommet seg
foran, hvis det på en måte løser seg, så det en veldig god øst i grunnlaget sitt. Vi går til V75-4. Det Oaks for de kalle og Kryoko. Hun favoritten. Kan få sin første storløpseier her da, etter annenplassen i kriteriet, Stian. Tror du Romtveit tar hjem Oaks? Ja, det hadde vært veldig gøy, for han har gjort en fabelaktig jobb med Kryoko. Litt usikker på formen etter kvalløpene. Jeg har sett kvalløpene om igjen, så jeg litt der at det veldig mange som kan vinne. Jeg vet at nevnte Romtveit har holdt nummer 6 Skomneseira vel så høyt som nummer 1 Kryoko tidlig på sesongen. Åpent løp. Jeg skal gardere litt. Kryoko, at hun er favoritt, det synes jeg er helt ok. Tre Nelson Elén imponerte meg i kvalifiseringsløpet av mitt drag i løpet sammen med 6 Skomneseira, men vi er åpent bak favoritten. Ja, det er et åpent løp. Det er ikke noe annet å si enn det. Nå med en Kryoko, ja, den har vært bra, og er vel sannsynlig tettes veldig rask ut Kryoko. Men her var det jo en del hester som satt fast i kvalet. Nummer 5 Kalmira satt vel fast. Nummer 7 Madeline R det samme. Nummer 11 Bolena fikk ikke kjørt den heller, så det er litt sent på sesongen. Det er treårshopper. Her kan det komme nesten hva som helst, tror jeg. Det er mye mer åpent enn det prosentene skulle tilsi, selv om en Kryoko er en eller annen må være favoritt. Jeg synes det er greit at den er favoritt, men på 41% så synes jeg det er for mye. Kryoko, som du sier, fortjener vel egentlig en seier. Gjorde et fantastisk løp i kriteriet og tok ned den store favoritten der og ble slått på siste steg av nummer 10 Suso Øko, men inntrykket i kvalet, nja, det var ikke det man hadde håpet på Kryoko, en hest som imponerte meg stort. Hvis den kommer seg til døden, så skjønner jeg ikke hvorfor den ikke skal ha noen sjans. Det nummer 2 Pavefaxa TM. Hvorfor, hvis den kommer til døden, ja, som sagt, da tror jeg den har en veldig god sjans til å vinne det løpet. Jeg vant hele enkelt fra samme posisjon sist, så 18 år gamle Kristi Mogseth kan slå proffene her i Norsk Oaks. Et veldig åpent løp, men Pavefaxa TM, det mitt første valg i løpet. Åpent i V75-4. Flere objekter nevnt. Vi går til V75-5-12 Makita. Den kjenner du, Vemmen. Nå fra 12 på sprint. Hvor mye må du klaffe da? Jeg tror det er veldig bra at jeg har spor 12, og nå møter jeg veldig riktig motstand da, Makita, med et langt oppløp bare mot hoppene ned en klasse motstandsmessig, sånn som jeg ser det. Klart at hun har kjempesjanse til å vinne løpet, men nå kommer hun til å gå med sko på bena. Det mener jeg er et lite minus for Makita sin del. Det er en hest som kan slå henne, tror jeg. Og det er nummer 5, Bjørøy Lydia. Kommer den hesten til tet og går sånn som hun gjorde 12. juli, hvis man går inn og ser det i løpet. 19 første 5, 20 første 1000 på en 2000 meter for Bjørøy Lydia. Da tok Makita henne så vidt igjen den dagen, men leverer Arvesenhoppa noe sånn denne gangen, så blir det blytungt for Makita å hente henne igjen, som må ha klaff med ryggene. Og hun liker det lange oppløpet. Det gjør jeg jo. Ja, hvis Makita får løpet sitt, så er jo det en toppsjans. Det er ikke noe tvil om å spor 12. Ja, for etter ryggene så løper jo utrolig fort på en 300 meter. Kanskje litt lenger. 5 Bjørøy Lydia er hyperinteressant. De amerikanere vognene igjen, og Arvesen kommer til å kjøre her, så jeg gleder meg til å se det løpet her. 11 Nesjofri, det er vel et tredje valg i løpet. Ja, det er vel kanskje litt rande spill på 6, 7, 8 og 9, men først og fremst 12 foran 5, deretter 11. Stian? Jeg synes ranken i løpet er riktig, og tror egentlig det holder med de 4 første valgene, og at Makita er favoritt. Det synes jeg er greit. 2 Vallegrid, 6 Valleborka skal få noen rekker, og det med spillbare hesten slik spillet står nå, det er T-testen 5 Bjørøy Lydia, som gutta er inne på. Hun har et veldig spennende løp på papir, og skulle det bli litt oppstykket felt, så hun må på en måte brukes en par 3 ganger over litt tid, så kan det bli slik hun ikke ønsker å ha det, og da kan Bjørøy Lydia kanskje holde helt igjen. Gjelder et hvertfall for Makita i V75-5, V75-6. Det Oaks for de varme. Stian, L.A.'s Venus, en knapp favoritt. Det skiller lite på den, og Nancy Lou, som har hatt noen nappetak denne sesongen. Ja, 2 utrolig gode hester. Nå er det litt sånn på slutten av sesongen, når man spekulerer i form og så videre. Nå var inntrykkene på begge disse i kvala veldig bra. L.A.'s Venus skulle ha til en hest, så blir det henne. Men jeg kan liksom ikke spille uten veldig speedy Nancy Lou, så blir det noen strørekker på
Eva Sianki, Bunny, Dutch og Sønn, Ty Carolina, muligens på et litt større system, men mest sannsynlig så holder det med to, eller Ace Venus, en Nancy Lou. Ja, jeg veldig inne på nummer en, Nancy Lou, som har innersporet nå, og jeg tror Volden og Rennesvik er klare for å prøve den i tet i årets siste løp, og jeg tror ikke Ace Venus tar en lengde på Nancy Lou. Vi har ikke fått se hva Nancy Lou kan fra start enda, egentlig, men jeg vil jo tro hun er lynrask, for hun er jo lynrask de siste meterne og i beina Nancy Lou, så Nancy Lou i tet, det tror jeg blir... Spill mot ett mål, faktisk. Jeg tror de andre skal slite med å gå på utsiden av henne, og jeg tror Nancy Lou vinner Norsk Oaks, sånn som hun gjorde på Biri, og tappte jo knepent da, for Ellis Venus når alt klaffet i kriteriet. Disse to er jo ganske jevngod, men Nancy Lou fra Tet, jeg tror det er vinneren. Ja, det er spennende. Det skiller jo mye ned til de øvrige her, Espen, hvis det blir litt knuffing mellom en og to. Ja da, det gjør jo det, og de skal helt sikkert prøve foran, men med Nancy Lou som tar av skoene foran nå, og du har... Nummer 2 LS Venus, som kommer til å prøve seg på startsiden helt sikkert. Og så bak der kommer jo nummer 4 Evas Janker, da, som tar av skoene nå. Gikk vel med sko i kvalet. Den er jo sett at den har gjort noen toppløp den også, på snaue 9%, synes jeg det er interessant å ha med, hvis det skulle bli litt kjøring der foran. Men 1 og 2, hvem får tet? Jeg tror nok Nancy Lou klarer å få teten. Og så er det sammen på sesongen. Det kan komme noe annet her. Altså, jeg synes nummer 3 Bønne gikk og sterk fra dødens i kvalet her. Du har nummer 5 USA Hill som avslutter bra, speedy. Ja, så jeg tør ikke å gå på 1 eller 2 her. Jeg må ha på flere. Flere er på Espen sine forslag i V75-6. Helerødt herfra i hvert fall på LAC Venus. Finalen gjenstår Espen. Favoritten Ty Brooklyn, det er Oaks bonus. Ja, her er jeg nære på å trykke grønt faktisk. Men Ty Brooklyn... Det blir rødt allikevel, altså. Vant jo hoppekriteriet Oaks i fjor til Brooklyn, og det ble jo steingernt i hoppedarby-finalen, hvor Korfisten tror at han sitter i en veldig god rygg, som alle andre trodde også, men det var ikke noe god rygg den dagen i Ready for Vine, og det ble jo helt steingernt for Korfisten og Ty Brooklyn i det løpet. Så det er en helt dønn riktig favoritt, synes jeg, og til litt over 3 ganger penger, så kan det være noe å gå på. Hvis jeg skal stå med neste finalen, så er det nummer 5 Ty Brooklyn, men ja, det er andre hester her som er ganske bra. Jeg synes det er litt for mye spill på nummer 3, Dias, jeg synes det, selv om hesten har vært god. Du har Shu Kim BR, som egentlig var ganske god i Sverige nå sist, og andre hester som er i bra form, Elve Katja BR, er en god hest. Så noen på, men 5 tar Brooklyn en utgangshest. Jeg sa Oaks bonus, men jeg mente Oaks revansj. Hvem er din vinner her, Vemmen? Hvis jeg skulle stått igjen med en hest jeg, så hadde det vært nummer 7, Kim BR. Synes hun var strålende på Færrestad sist. Ready for Vine lekte hjem det løpet fra TT etter en veldig rask avslutning, men Gunnarsen hesten gikk strålende ute i banen. Jeg tror Magnus kommer til å klinke til fra spor 7 bak bilen her. Jeg tror han er veldig tidlig helt der fremme. Kanskje helt fremme i tet, og da tror jeg det blir vanskelig å se Kim BR på en rask sprint, men her kan det smelle. Det så vi jo i derby hvor Dias vant løpet. Hun er en annen hest med amerikanervogn og skoløs rundt om. Det får vi bare se borti fra løpet sist på Orkla, hvor hun ikke leverte i det hele tatt, men her kan det smelle, som sagt. 9 ID excellent vil jeg også ha med på bongen eventuelt, hvis man ikke står igjen med bare Kim BR i mitt elfre. Ja, et spennende objekt det. Stian, hvem må først på i V75-finalen? Det må nummer 7, Kim BR. Vi så også i Jarlsberg Grand Prix hvor god hun er til å komme av gården når det er raske løp som det skal være nå, sprint. Det må være omgangens beste spill, synes hun, som Vemund har innpatt. Hun var strålende sist. På 7% så må jo det være et kjempespill om hun vinner eller ikke. Hun er mektig god. Hvis det er Ty Brooklyn en toppes, men nå skal hun på nok ei reise, kom på Jarlsberg fredag overnatt. Det blir litt oppstykket, litt oppjaget for disse hønsene som reiser tur i tur i Danmark. Så Kim BR, det er omgangens beste spill. Interessant. Helrødt er det i hvert fall på Ty Brooklyn i V75-finalen. Vi kan ta en titt på oversikten som ser slik ut i dag. Det er enstemmig. Det er Jan Nordsjøna som er omgangens banker, den store favoritten til Øystein Tjomsland i V75-2. Sendestart på kanalen, det er klokken 13.00 med NM for monterryttere i de første løpene. V75-start begynner 15.00 som vanlig. Lykke til!